Jeg tenker liksom, har du en god estetikk, så har du også løst det tekniske. Man har noen fornuftige folk oppi det hele, vet du, som gjør at det kan bygges. I dag så skal vi jo møte konsernsjefen da, i Nordkonsult, Egil Hågen. Som landskapsarkitekt så skal vi løse så mye, så i noen faser så opplever vi at det er viktigere med det estetiske. Og når vi nærmer oss liksom slutten, så for å få det estetiske uttrykket vi ønsker, så må vi tenke på det tekniske. Så det faktisk går ihop da. Jeg jobbet tidligere i et rent landskapsarkitektkontor, mens nå jobber jeg jo så mye tettere med ingeniører, at det har gjort meg litt mer bevisst på også at det tekniske må løses da. Brytning er det jo hver dag. Vi føler jo at vi virkelig må argumentere for de valgene vi gjør, og ha gode svar. For det holder ikke at det bare ser bra ut, det må liksom fungere også. Avstanden fra stupebrettet og bort til den gule, var liksom litt nær da. Man har noen fornuftige folk oppi det hele, vet du, som gjør at det kan bygges. Det blir bra til, Harald. Jeg heter Harald Grytt og jobber som sivilingeniør på arkitekturavdelingen i Nordmøre og Romsdal. Du kan bli litt brytninger da, eller? Ja, men fordelen var egentlig at vi hadde brytningene internt da. Sånn at entreprenørene var jo veldig fornøyde med oss, fordi at det kom ut ferdig tygd. Du slapp den der klassiske entreprenør-konflikten. Ja, sjøfronten 1 går jo da bort til den tverrkaia der. Så er det da, promenaden bortover. Det er jo sånn at man må ta fremtiden innover seg, og det forventes en viss havnivåstigning. Vi ser blant annet på stedet syd der, det gule huset, så er det jo senket litt ned. Men ser ellers der, så går det med fall da, inn mot bebyggelsen. Det er kanskje ikke helt estetisk nytelse, men samtidig så er det sånn er verden. Forholdet mellom landskapsarkitekten og de andre ingeniørfagene er kanskje et kjærlighetsforhold. Vi skjønner at vi er helt avhengige av hverandre for å få ting til å funke. Og det som er liksom spill i det når du får den sånn skråplassert, ja. Det gir veldig mye. Tenkte litt på den. Vi beriker hverandre også til mer helhetlige løsninger. Prøver jo å være minst mulig spent, for det koster jo energi. Jeg heter Andreas Bergstrøm Ornseth, jobber i Noise, altså Nordkonsult informasjonssystemer. Sitter vanlig på kontoret i Lerkendal, Trondheim. I dag så skal vi jo møte konsernsjefen da, i Nordkonsult, Egil Hågen. Yngres råd er jo da en gruppe som består av en representant for hver divisjon. Og vi skal jobbe litt for å være, kan du si, en sånn temperaturmåler til konsernledelsen på hvordan de yngre har det i Nordkonsult. Vi er jo faktisk 10 stykk som representerer over 1000 stykk. Ja. Og så er ikke det alle som vet så godt hvem vi er og hva vi er. Man blir jo selvfølgelig skjerpet når man skal prøve å komme noe konstruktivt i møte. Kjør diskusjon. Vi går ikke sånn i tottene på hverandre i et møte i Yngres råd. Høydepunktet av avdelingsturen var liksom når vi tok tog og syklet alle veien på en måte, så du må ikke flyte litt på som vi gjorde til sist for å få den effekten. Ja. Hvis at skammen over miljøutslippene vi har på turen overskygger det, så er det jo ikke noe vits i å kjøre dem, men kanskje at man kan justere på intervallene da, eventuelt. At, man må jo få med seg folk på det da. Hvis at man bare kutter ut noe sånt, på dagen så kan det jo bli litt turbulent på kontorlandskapene, kanskje. Ja. Jeg tror du er inne på noe litt viktig der, og som du sa, det å gå fra 100 til 0 over natten, det blir kanskje litt dramatisk. Etter møte med konsernsjefen så håper jeg jo at man ikke har dummet seg ut av. Vi har møte da. Ja. Han er veldig engasjert. Godt første inntrykk. Strukturen er flat, kjennes det som når man har direkte kontakt med konsernsjefen sånn som det her. Han var åpen for at vi skal være transparent og prøve å ha følerne ute og prøve å ta opp da, ting som er relevant for de yngre. I prosjektering av høyspentkablene så bruker GIN-verktøy. Formen på den tittvannbundoen her skiller seg fra alt som er gjort i Norge.